S-T-E-T-I-D. Fastetid! Askonsdag er den første dagen i fastetiden. Og påskeaften er den siste. Fastetiden varer i 40 dager. Jesus fastet i 40 dager. Søndager er ikke med, derfor varer fastetiden i 7 uker. Askekorset er symbol på bot og omvendelse. Hele fastetiden gir oss mulighet til å tenke over livet vårt. Foreta selvransakelse og gjøre opp med synden. Det er fint å bry seg om andre i fastetiden. Bli med på fasteaksjonen for kirkens nødhjelp. Jeg vil forminske bruk av skjerm i fastetiden. Jeg vil bruke mindre vann i fastetiden. Jeg vil forminske bruk på sosiale medier i fastetiden. Jeg vil avstå fra godteri i fastetiden. God faste!